Hallo folkens, nå er jeg altså ved en stor saltstrøm i Finnmark. Dette er en spennende plass, og jeg er litt sent ute. Jeg har rett og slett somlet for mye oppi mobilen før jeg kommer ut. Jeg trodde ikke han skulle snu enda på en stund, men nå er det nesten så det stopper opp her. Der vaker han. Det er rett før han snur. Nå har det jo rent kraftig den veien. Og nå renner det bare så vidt, bitte litt den veien. Det flør, og vannet skal jo inn den veien. Så om ikke lenge nå, så snur denne strømmen, og så begynner det å strømme kraftig innover den veien. Så gjør han det til det blir flo. Så snur han igjen og begynner å renne den veien. Dette er like fascinerende for meg hver gang. Å stå egentlig og fiske i en elv. Dette blir som en skikkelig stor elv. Og så plutselig så bare snur elva og begynner å renne andre veien. Der var den jaggu meg. Hva er dette for noe da? Nei, det er jo ikke den også av. Helvete altså. Det var nummer 2. Nei, det er en glapp. Jeg vet ikke. Men hva skal du gjøre i den strømmen der? Du må jo bare holde den og håpe på det beste. Nå har jeg røket en og mistet en. Nå er det sikkert rett før det hele dritten snur her. Det som er greia, det er at inni enden av fjorden, den veien, der er det en liten elv. Og i den elva så går det både laks og sjøørret og sjørøy også, tror jeg. Så alt det kan du få her hvis du er heldig. Det er ikke en lett plass å fiske dette her, men det er mulig. Det som er greia da, i det han snur, sånn som nå, og jeg hørte i stad et svært plask, og det har jeg sett før når han har snudd. Da kommer laksen. Da pleier det å vake, altså. Men nå er jeg dessverre litt sent ute, altså. Så det er liksom akkurat i det han, ja, det er liksom når han roer seg sånn som nå, så kommer laksen sigende. Da pleier det å vake et par lakser, og da går det an å få laks her. Utenom det så pleier ikke, tror jeg da, laksen å gå. Han går akkurat nå. Og jeg hørte som sagt et plask når jeg sto oppe på rygga ved bobilen. Et svært plask. Så det var nok en laks, og det var da jeg skulle vært her. Nå er det vel knapt noe strøm i det hele tatt.
uti her. Det er rett før han brekker over og går innover. Så nå står det tilnærmet stille uti her. Det var ikke lenge. Klokka er altså rett over 12 om natta. Det er derfor ikke er noen folk her sikkert. Det var noen folk her tidligere. Det er alltid å være folk her. Jeg liker så godt å gå her om natta, for det at da får du ofte være i fred, eller nesten i fred i hvert fall. Nå begynner det å sige innover. Det begynner å sige ganske godt innover, og det bare kommer til å øke på, til det blir som en ganske kraftig elv, og så kommer det til å stoppe igjen. Det er helt fascinerende. Og så blir det den andre veien. Jeg fisker jo da med jiggy. Sjelden å kaste den oppstrøms, altså. Jeg fisker med Sage Igniter, klasse 7. Fisket tidligere i dag med 6, men valgte 7 nå, fordi at jeg nå er på en tung jiggy. Det blir for tung å kaste på 6-snøre. Nå har jeg jo et 8-snøre faktisk, Rio Coastal Quickshooter klasse 8 på denne. Det er nok i tyngste laget, for jeg skulle nok heller hatt en 7-er. Men det er litt fordel når du skal ha disse tunge jiggyene i hvert fall. Det funker fint å kaste med, for så vidt, men det blir litt tungt når du skal ha mye snøre i løfta. Det er jo en kraftig stang. Når jeg kom altså, så rant vannet sakte så vidt den vei. Nå renner det ganske godt den vei. Når man er ute alene sånn som dette midt på natta, så er det altså ekstremt viktig at man håper å si, er forsiktig, men man kan ikke gå rundt og være forsiktig, men man må i hvert fall. Det er i hvert fall ikke noe vits å ta noen sjanser på noe som helst. Ja, rett og slett være litt fornuftig. Det er kanskje et bedre ord enn å være forsiktig. Dette er ikke en god plass å dette ut i, altså. Men det er enda verre, tror jeg, når han strømmer andre veien. Men det samme gjelder jo for folk som fisker laks i elver og altså, nå var det nettopp en som drukna hjemme i Frafjord. Jeg skal bare litt lenger fram, sånn som jeg gjør nå. Få litt bedre vinkel. Og så plopp. Det er ingen fisk som har vært å risikere livet for å få. Så enkelt er det, og man er aldri så stor. Så er det ikke verdt å offre livet eller helsa. Det er bare en fisk, uansett.
Det er altså helt ufattelig. Men det strømmer jo nå kraftig. Og det går fort uti her. Det er mye vann som flytter på seg, og det er god fart i vannet. Og det er når jeg kom for ikke så lenge siden, liten time siden, så rant det altså andre veien. Det er helt ufattelig. Snøret forsvinner med en gang. Enorm fart uti der. Det kan godt hende at det fortsetter å renne en stund etter Flo også, dette her faktisk, for vannstanden der inne blir nok aldri like høy som der ute. Så derfor så må den kanskje ned litt før han kommer ned på nivået som er her inne. Det kan godt hende. Men det vil fortsette å renne mens han går ned der ute, men det vil renne mindre og mindre, helt til det blir lavere der ute enn det her inne. Fascinerende greier dette her. Den her, fjorden her, inne, kommer jo aldri like langt ned som den der ute. Fordi at vannet må gjennom denne trange passasjen her. Og det tømmes ikke fort nok, sånn at den tømmes ikke like fort som det tømmes der ute. Så vannstanden går mye fortere ned der ute enn her inne. Så derfor kommer denne aldri like langt ned som der ute. Den her kommer sikkert heller aldri like høyt opp som den der ute. Samme grunn. Det kommer ikke nok vann igjennom her til å fylle opp den der før den begynner å gå ned igjen. Snodige greier. Fascinerende er det. Ja, nå er det altså 1 time siden det var Flo. Og det renner fortsatt innover. Det er innover, og det er utover mot havet. Så det renner fortsatt innover, men det renner mindre, selv om det renner bra ennå. Men det renner mindre, og det renner senere. Det renner først og fremst senere da. Så det roer seg. Det har begynt å roe seg litt grann. Det er klart det har det, fordi at sjøen der nede, sjøen der ute ut forbi broa, den er nå på vei ned, så høydeforskjellen ute og inne er jo mindre. Derfor så renner det senere. Nå er det egentlig kanskje en fiskbar strøm uti her. Der var det jaggu meg en fisk. Men det er vel en sei eller en dyr. Eller vet du. En bærfeit sei. Da var det fisk igjen. Det er nok en
Liten sei igjen. Der var det fisk på igjen. Det er samme plassen omtrent. Og det er sikkert en sei igjen. Det er muligens litt større. Det er en lyr. Der nappa det igjen. Der nappa det igjen. Jeg så han tok flua. Der var han rett og slett. Der var han igjen. Der også. Der også. Nå er det nesten ingen lyd lenger av rennende vann. Det er bitte litt borti der. Og ellers er det stille helt. Dette tidevannet her oppe i nord, det er noe av det som fascinerer meg mest her oppe i nord, egentlig. Den enorme forskjellen på en tidevannet, altså. Og disse strømmene. Det er helt enormt, og så er det jo også veldig flatt mange steder her oppe i nord. Sånn at mange steder så kan jo forskjellen på flo og fjære kan jo utgjøre, ja, altså, kilometer. Der var ikke han. Jeg må nesten gå og prøve på den, da. Det må jeg jo. Oi, steike meg. Der, ja. Jeg tror vi må få et flua, gitt. Jeg kan ikke stå her med hendene i lomma nå. Nå er det ikke mye drag igjen. Nå er det nesten stoppet opp rett foran meg. Og det er bare bitte litt i midten. Helt blikk stille her ute igjen nå. Nå er det helt stille. Nå er det ingen bevegelse i vannet. Og det er ingen lyder av vannet. Eneste lyden nå er jeg som prøver å kaste med tufse på snøret. Det er fascinerende, altså. Nå kommer vannet andre veien. Se her, nå har det begynt. Nå begynner vannet å sige andre veien. Og nå vaker det. Der, ja. Der. Klart der oppe. Eller er det en pip-pip? Det kan være en pip-pip, altså. Men nå har du snudd, og det bare begynner å sige ut her. Det siger litt på andre siden også, så jeg synes det siger mest akkurat her. Og det kommer da til å bare peise på nå.
skikkelig snodig, altså. Det går ganske fort da, ser dere. Det begynner å bli fart i dette vannet med en gang. Ganske utrolig. Men nå renner det kraftig den veien. Det renner godt nå. Det ble visst ikke noe fisk i straumen i dag. Jeg tror jeg må gi meg. Jeg begynner å bli skikkelig sliten og sulten og tørst. Det er på tide å gi seg. Få seg noe søvn. Klokka er 6, og ja, nå sto jeg opp i dag da, tror jeg. Jeg husker ikke. 12. Det er på tide å gå og få seg en liten blund. Så alt er jo styrt av flo og fjære her oppe, eller for meg da, når jeg er på tur. Alt er jo styrt av flo og fjære, så neste plass jeg skal fiske, det blir jo tuppen igjen, hvis det ikke blåser for mye. Og det blir da neste flo, som er klokka 4. Halv 4. Jeg prøver å være der til 2 da. Da kan jeg sove til 1. Og nå er klokka snart 7. Så da får jeg 5-6 timer søvn. Noe mer enn det har jeg ikke tid til når jeg er her oppe. Det er liksom styrt av flo og fjære. Hvor skal du fiske neste fiskespott? Og skal det være flo eller fjære, så har du enten da har du et antall timer på å komme deg til neste spot. Nå skipper jeg jo da en fjære, og så går jeg rett fra flo til flo. Etter jeg har fisket på den floen, så skal jeg fiske en annen plass på fjære. Og så skipper jeg floen, og så fjære en gang til. Det er liksom sånn det fungerer da. Det er flo og fjære. Hvor skal du fiske? Skal det være flo, eller skal det være fjære? Og så det er den tiden du da har imellom. Så nå skal jeg gi meg øyeblikk. Det er jo ikke noe fisk som vil bite oppi her uansett. Det er ikke noe særlig fisk som vaker heller. Så det er helt store her i dag da. Det var en bra kast. Hvor faen er hoven? Det er bare å fosse på noe så vanvittig, altså.
Jeg har klart å miste hoven. Det må ha mistet når jeg sto ute i vannet der. Da har vel strømmen tatt den. Hvis jeg har klart å miste den uten å merke det. Snodig. Der ligger han. Det var gitt. Er det mulig? Litt flaks skal man ha, her. Vet ikke hva den hadde hengt seg fast i. Jeg så noe som stakk opp sånn som det. Jeg seilte nedover og lurte på hva det var for noe. Nå vet jeg hva det var for noe. Det var hoven. Litt flaks skal man ha, hæ? Litt flaks skal man ha. En veldig god hov. Veldig glad i den hoven der. Den får du kjøpt på jula. Den koster 99 eller 149 kroner. Den er kjempegod. Huh. Nice. Nice. Fant den pinlig igjen uti der. Er det mulig?